Hallo, hei er det. Jeg flytter unna, jeg er slankoperert, nå har dere sjanse å se meg. Gammel, men god. Etter jul så er det ikke sikkert vi er vitsen, vi funker så bra lenger, men det er sånn. Har vi det bra? Det er bra! Jeg har det også jævlig bra. Jeg er frisk og rask. Det er ikke nødvendigvis en selvfølge. I alle fall ikke når du er snart 44 år. Jeg vet det ser ikke sånn ut. Ok. Så ser det sånn ut, da. Å, hei til Robert, det bruker ikke jeg hjelpe på. Så Elisabeth var så fiffig innpå, så jeg er ikke så spesielt steady in English. Men jeg har egentlig en litt større utfordring, det at jeg er en knøvel. En ordentlig knøvel. Det har jeg egentlig vært hele mitt liv, men ikke fra jeg begynte å arbeide, begynte det her å gjøre seg tellende. I 1998 så kjørte jeg opp til vogntog. Tenkte det skulle bli bra. Og det her har jeg pratet litt om før, for de som har vært og hørt meg. Det første jeg gjorde dag 1 på jobben i Nord-Kargo, det var at jeg datt ut av bilen jeg skulle i rampen og forstod å ta meg. Det som skjer er at jeg kommer tilbake etter sykemeldingen. Det her er litt spesielt. Jeg står da inne i lastebilen på jobb. Og på løftelemmen. Og det er en sånn luke bak på de lastebilen. Med tøv ned, så du kan dra ned i lastebilen. Dra ned luka. Den var litt tung, så jeg tar litt i. Det er klare. Men så står jeg litt frem bak. Sånn at jeg smelter luka i bakhøy på meg selv. Ja, det kan skje. Det gjør jævla vondt også, ikke sant? Så jeg stuper inn i bilen. Lander på en palle med pølse, og brester to ribber. Ny sykemelding. Ja, det er fantastisk. Har det jo vært lang det her, vet du, så det har vært mye bra. Så dere kan tro, for et års tid siden, så fikk jeg meg en ny jobb. Da var jeg ferdig å kjøre lastbil. Jeg jobber nå i et firma som heter Østbø. Da jobber jeg som driftsleder og sjåfør, slash sjåfør, mest sjåfør, egentlig. Jeg var eneste ansatt, så jeg kan gjøre det. Av og til å være daglig leder. Men det er du sa. Og etter hvert så ble vi jo litt flere, så da måtte vi faktisk ha en avdelingsleder. Da ble jeg tilbudt jobben som avdelingsleder. Da skulle jeg ikke lenger bare være sjef hjemme. Men også på jobb. Bygg ihop her nå. Ja, det er jo fint det. Jeg skal sette bak en PC på et kontor. Hva kan gå galt? Jo da, jeg klarer det der også. Rett etter jul. En fredag. Jeg er ferdig på jobb, skal jeg ferdig hjem. Så har jeg brev jeg skal med meg. Østbø er en sånn miljøbedrift, men vi poster enda en del brev. Så. Men det her har jeg fått beskjed om å poste. Skal innom postkontoret. Jeg tar det her brevet, så glapper jeg det. Smal sak. Men i det jeg skal bøye meg for å hente opp det her brevet. Det smeller i ryggen. Det er tidenes rygghard. Jeg står på kne. Der er jeg, og der blir jeg. Helt lost. Jeg må rope på nabokontoret, hvis jeg hører. Jeg får heldigvis hjelp, kommer meg opp, ut i bil, begynner å kjøre på tasja. Og tenkte, faen, jeg må ringe han med kiropraktor. Jeg har en sånn fatt kiropraktor. Det har jeg hatt helt siden VM i skreifeske i 2016.
Det skal vi ikke må inn på, men det var ikke måten jeg heller. Og det her er jo, det er som sagt en fast kiropraktor. Jeg ringer han og sier, du må jo bare rydde plassen. Jeg er på tur. Jeg har dritvondt, jeg er syk. Ja, sier han, det er ingen problem, bare kom. Jeg prater i kjenning med han her, kan. Jeg har jo vært hos han mange ganger. Prater, diskuterer, spør når du står til med ungene. Kjempegreier. Kommer meg inn dit. Går inn til han. Det er jo en helt fremme fyr der. Jeg har jo aldri sett han. Jeg har tydeligvis fått meg en ny kiropraktor. Det er greit nok det. Men han er jo jævla dyktig, den her kiropraktoren. For før jeg rekker å kle av meg ytterjakken, så konstaterer han at denne skaden her er ikke et direkte resultat av overtrening. Allerede der var vi på feil kurs, jeg og han. Så sier han til meg, men kunne av deg genseren og legge deg på benken. No problem. Eller, det var et problem, for jeg klarer jo ikke å bøye meg. Men jeg får av meg genseren, legger meg på benken, og tar og legger han på ryggen til meg, så hører jeg på, oi sånn, er du Liverpool-supporter, du? You never walk alone, står du overalt på. Ja, sier jeg. Og da håper jeg faen meg du også er, du. Nei, jeg er på en solskjær, jeg. Ja da. Jeg ble ikke bra i ryggen etter den behandlingen jeg fikk og sånt. Jeg kom. Det var bare å komme seg ut i bil, dra hjem. Og da tenkte jeg, nå starter jo behandling. Når jeg kommer hjem. Gode ord. Omsorg. Kos. Kan du hente meg i øl? Ja, da klarte jeg ikke det i øl. Det var det jeg så for meg. Jeg drar hjem denne fredagen. Jeg kommer inn. Det var en hel jobb å få av seg klærne. Men jeg var jo nødt til det. Jeg var nødt til å komme meg over i bokser og slåbrok. Jeg var jo syk. Sokken hadde jeg på, for de fikk jeg ikke av. For det var jo ikke sjans å bøye seg. Der. Så når hun da kommer hjem fra jobb, en liten stund jeg ser på, da ligger jeg klar til kos. Altså den verbale kosen. Jeg hadde egentlig den sier orale kos, men det blir helt feil, ikke sant? Så når hun kommer inn døra, klærer, jeg hører jo ikke den. Så kommer hun inn i stua inn. Da har jeg jo sett allerede fire episoder fra Chicago. PD, eller hva faen det er. Så sier hun, når hun kommer inn, sier hei sammen, sier hun. Hei, sier hun. Åja, ligger du der? Ja. Men jeg er syk, sier jeg. Åja, du er syk, ja. Ja. Ja, jeg har vært hos kiropraktor nå. Må det, jeg må liksom... Det betyr litt mer, da. Jaha, sier jeg. Jeg er en jævlig stryg her. Åja, uff da. Okay. Problemet med kona mi, oppi alt det her, det var et ordentlig rævhold. Den føler jeg må ha litt applaus for, for det blir jeg å knyte meg. Men altså, hun er jo grei da, det er jo ikke det. Det er bare mot meg hvor jeg drev henne. Spesielt når jeg har vondt. Jeg følte meg jo tross alt alvorlig syk. Kiropraktoren sa det var ganske nær prolaps. Det var ikke det, det var bare muskulært altså, men det var dritvondt. Jeg var helt forferdelig. Så når jeg da sier til henne at sånn er det, jeg hører jo på, altså på pusten hennes at hun er sint på meg. Så jeg sa til henne, jeg vil få feil det. Ja. Nei, det, ja sånn er det. Så sier jeg til henne, og det verste har vært med litt, vet du hva det er? Nei, det vet du ikke. Kiropraktoren sa at det gikk sannsynligvis 3 uker fra jeg var på føtter. Da var hun ikke lenger irritert. Og lynet forbannet.
Der og da tror jeg hun synes mer synd i seg enn meg. Hun troller. Det er venninne hennes sett her, og de fyrer, de kjenner igjen det jeg sier. Det er det. Da har jeg litt å gå på. Problemet er jo det at det er kun meg og jeg som er. Det er kun jeg som ser galskapen. Hun er jo dritsnill. Altså, hun synes jo synd i alt og alle, til i hver tid. Vi sitter og ser på TV. Ekstrem opppussing. Bussen går. Hun skriker. Synes så synd i dem. Sofies engler. Hun skriker. Første dagene hjemme, det er helgedagene når jeg har reklamene ifra. Det er ikke noen reklamer. Det er unge, så er det fæl. Det var ikke sånn her. Hun sitter og skriker helt helgig. Synes så synd i dem. Og hvis du da toppes med kongen i bryllup en søndag. Det er bare helt greit. Så egentlig så er det jo egentlig kun meg, og ikke sin sånn. Vi har forresten et par kattunger, eller kattunger, de er jo djevelsvære og helt sånn faen. Vi har dem drit lenge, vi kaller dem inni for kattunger. Så det er ikke helt. De var ute her om dagen, i minus 5. Det er en 7-8-10 minutter. Og når de kommer inn da, nei, ikke å hoppe dem. Kom da, mor. Nei, kom da, mor. Åh, dere er kaldt. De er for faen fulle av pels, de jævla. De fryser ikke etter 5 minutter på hverandre. Men det var feil. Hvorfor skal vi gå på kjøkkenet og se om vi ikke finner en god bil? Nei. Det er jo akkurat det her jeg etterlyser. Det er bare litt av det her. Litt. Faen, jeg mener det. Jeg tror det er så vanskelig å få til. Men faen vært da vi over 20 år, helvete, det er aldri så på hotell, jo. Men det er sånn. Og det ble ikke bedre. Mett er litt ute i denne sykdomsperioden min. Så begynner det å snye. Ikke sant? Det snye. Det er noe helt nytt i Nord-Norge. Det som er nytt for henne er at jeg klarer ikke å mokke. Så står jeg i vinduet, kikker ut. Dæven. Nå laver jeg denne. Nå må jeg vel ut og mokke sny også. Ja, så er det ikke en uvanlig idé at hun må mokke. Og jeg klarer det jo ikke, så. Og der er sånn, på pustingen av hennes noen gang, nei, på pustingen av hennes noen gang, så skjønner jeg at det er mye feil at det snyer. Dette burde jeg sørge for ikke skjedde når jeg ikke hadde mulighet til å mokke sny. Nok en gang et troll. Men, det som jeg har klart å tilhøre litt opp på det her, sånn. Vi har litt hardt tid. Det er så ærlig skal være. Så når du står i vinduet og jeg sier det, bare gå og gjør det med en gang. Så jeg tykker ikke noe mer. Jeg var så klar for neste episode på Chicago Hope. To ut seg. Det gikk fint. Hun får å gå. Men før hun går ut, så er hun faen meg innom badet. Og tømmer tørketrommet. Hun kommer ut sånn som det her. Handduker, truser, alt mulig, skjønn forening. Selv om hun sier til alle, nei, det vasker du ikke i dag. Ikke sant? Det er ikke rart vi ikke skjønner her, vi må ikke komme igjen. Åja, det var greit. Og nå er det ikke greit å få skrive en far. Skjønner jeg. Det verste var at hun hiver denne høyen med klær i sofaen. Lett opp med der jeg ligger og rot. Og så sier Robert, når jeg er ute og mokker sny, så legger du sammen i der klær. Jeg måtte jo si det, og du, jeg har jo fått ikke vært på dass og drette på 3 døgn, det er ikke helt hvordan jeg tørker meg ræv, altså. Og jeg hadde nevnt det før på dag 2, at jeg ikke klarer å tørke meg ræv. Reis til helvete, det blir aldri å skje sånn for meg. Men snill.
Så, men mens hun var ute med noe snø, da begynte jeg den her min... Facebook jeg liker. Jeg er ganske aktiv på sosiale medier. Og det så dummer jeg meg ut på sosiale medier. Og det gjorde jeg for gang til denne dagen her. Men hvis hun var ute med noe snø, så lå jeg på og leste en værmelding. Det var meldt storm i Harstad. Vi vet ikke hva storm er for noe i Harstad, ikke sant? Det bløser jo aldri. Så jeg var jævlig artig på Facebook. Synes jeg selv. Jeg skrev på Facebook at jeg melder uvær, storm, jeg vurderer å ta inn kosten. Fiffi. Jeg var skikkelig stolt av det der. Går ikke lang tid for en svare, en kompis der. Og da tror jeg han blir så sterk. Ja. Vi var i gang. Men her gjør jeg en kjempetabbe. Jeg skriver, jeg tar ingen sjanser. Hun får ta bilen hvis hun skal ut av reken. Den hadde jeg ikke tenkt mye på, så jeg sa det jeg skulle gjøre. Det gikk jo i øyeblikks fikk jeg svare. Popcorn! Nå sliter du, unge lovende! Fjerde svaret på den tråden der, det var jo fra Marita. Hun skriver, Satana håper og mye øl og snus, men jeg kjøper ikke. Og jeg synes det er litt artig på Facebook, men jeg vet at hun kjøper meg hverken øl eller snus. Og jeg hadde hverken øl eller snus, jeg var helt fri for alt. Kenova er heldigvis en kompis med. Skjønner alvoret, så han kommer opp med snus. Hiver av to bokser, så nå holder jeg et par dager. Kanskje du får bli til den tid? Men øl var vanskelig. Og jeg prøvde med Elisabeth, og hun sa, er det alt da? Hun nekte. Jeg sa, jeg må jo øl. Nei, jeg vet ikke. Så ringer jeg til Marita og sier, hør nå, Marita, kan du ikke være så snill og kjøpe meg? Og så bare fem øl. Ja da, sier han. Det kan jeg gjøre. Jeg sier, faen. Gjør du det? Hvis du offentlig beklager deg her på Facebook. Så jeg har faktisk en status på Facebook også, fra begynnelsen jeg har der. Jeg erklærer jo fantastisk, sexy, nydelig. Og så står det i PS, kan du nå kjøpe meg øl? Ja, det er. Ja da, så vi har klappet meg bra der. Og så kommer hun hjem fra jobb. Og så renner han seg. Hva er jævlig musikk? Sov på posene. Skeptisk. Var på kjøkkenet og rydde inn her. Nei, klart, jeg hadde det. Da var det skikkelig ondt akkurat som å komme med denne venninne. Ja, det er sol. Dere tror meg, han ikke. Det var helt ondt. Så nå, da rann ut, og nå midt i stua, jeg skjønte hun var på tur ut, så sier jeg, hvor du skal? Nei, hun skulle ned til Oliv og drekke litt kaffe. Kaffe, ikke noe. Ja, sier jeg, men kjøper du da? Ja, ja, stopp i kjøkken, sier jeg. Ja. Nei, gå bare du, jeg ordner det her selv. Så gikk hun, stedet jeg, kommer jeg. Kommer meg på fløten, det var en hel jobb. 2-3 minutter fra jeg var, der jeg var oppe. Og så da kom hun seg ut, hun gikk og gjort det der, tror jeg. Hun hadde satt ølene framfor kjøleskapet, på gulvet. Jeg hadde heldigvis et lite øyeblikk der jeg faktisk, jeg skjønner, jeg klarer det for meg, prøvendig. Da fikk de min kjøleskapet som feil av berget. Men jeg er ikke ferdig, dagen etterpå. Kom svigermor på besøk. Der snakker vi! Hæ? Jeg ligger nå i slåbraken, med sokken på ennå. Så sier jeg, var det bra med? Helt sinnssykt, jeg har aldri vært borte i det her. Så sier jeg, men du, kan jeg hjelpe deg? Trenger du kaffe? Skal jeg hente deg på kaffe? Ja, altså, kaffe hadde jo vært godt. Eller bare det å få noen servering hadde jo vært ganske greit. Ja, så sier jeg, ja, hent meg ned på kaffe.
Jeg sier, er du sulten? Ja, jeg er sulten og sulten. Jeg blir litt sulten. Jeg trenger mat på bordet, sier han. Jeg kan lage deg brødskiv, sier han. Ja, gjør du det, sier han. Og nydelig å svige mor. Det er vanlig som han ikke liker svige bødre sine. Nei, det er god. Hun er så fin. Så sier hun, ja, jeg lager deg brødskiv. Så åpner hun skuffet og sier, jeg er så pinlig, jeg må sette brødet i. For da har hun jo heller ikke gjort sånn. Nei, jeg har ikke det, sier hun. Det er det hun gjør, hun gjør, jeg vet ikke hva, hun gjør ingenting. Altså, der snakker du om at eplet kan dette ned og bare... Det var helt nydelig. Tusen takk for meg.